dan aan. Wil je zijn in, fru Wijnborg? Goedendag, dokter. Dag, fru Wijnborg. Dokter, jeg har hatt så forferdelig siden sist jeg var her. Har jeg kommet til å tenke på noe skrekkelig som skjedde meg rett før femårsdagen min var det? Fortell om det, fru Wienborg. Jeg lekte i sandkassen, og plutselig så kom den motbydelige gutten, og han... Så, fru Wienborg. De sier at det kom en motbydelig gutt, ja. Og så? Han tok mitt, han stjal. Ja, hva var det han... Spannet mitt! Han stjal spannet mitt! Jaså! Hva slags spann var det? Det var et lekespann! Et lekespann? Et blått lekespann! Nei, men et blått lekespann, fru Wienborg. Og så var det et bilde av Petter Kanin på det. Petter Kanin på, ja. Og den motbydelige gutten, han tok det fra meg, og jeg fikk det aldri tilbake igjen. Fru Wienborg, ja. Hvordan så han ut, denne gutten? Han var tykk. Ja, så var han tykk, ja. Svær og tykk. De liker ikke folk som er overvektige, fru Wienborg. Han var ikke overvektig, han var fet var han. Det er interessant dette her, at de fikk se det så voldsomt på at denne gutten var kraftig. Han var fet, sier jeg jo. Men kjære fru Wienborg, han hadde kanskje tilpasningsvansker. Det var ikke så lett å være han. Det er noe vi må forstå, fru Wienborg. Hva mener du, doktor? Jeg var faktisk selv litt lubben som barn. Han var ikke lubben, han var fet. Han var den feteste gutten i hele konvalveien. Han var mot bilen, var han. Konvalveien? Ja. Bodde de i konvalveien som barn? Ja. Hvordan det, doktor? Det var pussig. Jeg bodde selv som barn i konvalveien. Hva sier du, doktor? Hva var det de het som gutt? Fredrik. Fred. Hva var deres pikenavn, fru Wienborg? Gunnarsen. Marianne Gunnarsen. Fredrik Olsen. Ja! Det var deg vi kalte på Bolle Fredrik, jo. Husker de hva vi kalte dem, fru Wienborg? Nei. Sippa Gunnarsen. Jeg vil ha igjen spannet mitt. Nei, jeg tar fru Wienborg. Vi skal ha det igjen. Nei, men fru Wienborg, det er jo så mange år siden. Jeg vil ha det igjen nå, øyeblikkelig. Det lar seg dessverre ikke gjøre. Og hvis jeg ikke får det nå, så skal jeg. Da skal jeg. Hva skal de? Jeg går rett ut og sladrer. Jeg går ut til søster Erna, alle de andre pasientene, og sier at du har rappet spannet mitt og ikke vil gi meg den tilbake igjen. Wienborg, ærlig talt. Jeg skal ha det igjen, sier jeg jo. Men prøv å behersk dem, fru Wienborg. Behersk dem. Går det reit? Da går jeg og sladrer med en gang. Et øyeblikk. Vel? Går det? Vent! Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det heller, for det var Lotte sitt. Nei, det er mitt, jeg fikk det. Og du bare ljuga, Lars. Nei, det er ikke det heller, for det du rappet fra meg var blått, det. Og så var det billagt med et kanin på det, ikke sant? Der er det! De har spannet mitt! Få igjen spannet mitt! Søster Erna! Æsj! Han bare tar det, jeg vil ikke ha det likevel. Takk, doktor. Sippa! Adjø, doktor! Jeg er kvet. Jeg er ikke fet, ikke lenger nå.